av flytterdagen. Som dere ser, så er det en del ting her. Åh, Gud. Nå så skal jeg til leiligheten, så kommer pappa, så skal vi dra og hente sofaen, og Katrin skal være med på det. Så etter det så kommer de andre som skal hjelpe til, og så maler vi resten av soverommet, og så oppdaterer jeg dere da. Så sånn her ser sofaen ut. Veldig fin. Og så den går igjen og flytter, den sjeslongen går igjen og flytter. Dit. Oi, jeg har bare litt. Åh, Gud. Og så har jeg tatt med meg posters fra Desenio, så de har fått sponset, bare sånn dere vet at det at jeg sier det her i videoen er en annonse. Og her er også noen av de andre jeg fikk av dem. Så disse skal jeg henge opp etter hvert. Jeg vet ikke om jeg får gjort det i denne vloggen, men i en annen vlog. Fibernett, masse videoer raskt. Men hva mer skal du ha her, liksom? Skal du ha bord her, eller? Jeg skal ha spisebordet, vindebæren, og bare sånn ting. YouTube-hjørne. Veldig fin zoom, altså. Er det kamera? Er det kamera? Er det det kjente kamera, liksom? Ja, ja. Er det kamera? Og det er ikke kamera, men det er det kamera. Skal det være på YouTube? YouTube er så vidt, altså. Vent da, ta på deg genseren. Her har vi altså da en fra Pluten her, som hjelper litt til med maling. Ta noen push-ups da. Nei, pull-ups. Kan vi hjelpe deg med noe? Brannalarm. Fæn. Dumme brannalarm. Nei, jeg tok på meg en faen. Ikke ban. Jeg skjønner ikke når jeg vil ha. Nei, gjør du ikke. Hva du ikke skjønner? Det blir jo booster. Nei, det blir veldig bra. Nå, hvis det tørker nå, så blir det sikkert fint. Det er veldig stor skygge. Always on the high, you were always on my mind, dear Wichita. På IKEA, og vi skal kjøpe vi skal kjøpe skap, kommode kanskje, teppe til stua, spisebord og stoler, og så må jeg ha hva heter det igjen, brødkniv, ja, noe annet jeg kommer over, jeg kommer sikkert over noe jeg trenger, jo, dørmatte, for den jeg har den 5 kroner, den sugde dritt. Så nå venter vi på Kaja og Maiken, og så skal vi gå inn og kjøpe. Er du glad? Ja. Men pledd trenger hun, Kaja. Finn noe pledd. Ikke, ja. Mørkegrått, det var hvite tepper. Ja, der. Hvite tepper, ja, men det var jo sånn sengetepper. Faen, for en gjeng. Så. Det er jo sengetepper. Oi, se den da. Her da, det er masse fint der borte. Nå skal jeg lære sånn filming da, men filme litt på beina. Jeg kan bære det. Amalie, du har de. Hva er det? Det er leddlys. Leddlys er det i hvert fall ikke. Jo, det står ledd. Det er noe du finner brød. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Der kan du ha frukt. Det er masse som står brød. Nå har vi finnet noe du kan ha frukt. Ikke jeg. Ok, sånn der. Da må vi ha sånn da.
lyse på? Gud. Nei, det var dritstygt. Det ser ut som du er på gamlehjem. Det er der du blir vasket i rumpa på gamlehjemmet. Nei, Kaja. Legg den tilbake, du. Du kan leke når du kommer hjem. Kaja bare misfornøyd. Nå er klokka 6:30 snart, og vi er i Sande. Så vi er ferdig på IKEA, og nå skal vi hjem til meg og hente kjøleskap, tror jeg vi kanskje får med. Og så skal vi vel begynne å sette opp møblene etter hvert, og så må jeg fikse på soverommet og fjerne teipen fra vi har malt der og sånn. My first night in my apartment! Når man liksom skal kjøpe seg en pølse da, for eksempel til 20 kroner, og så har man kortet, men så finner man en 20 kroner i lomma. Det er den følelsen. Bare at jeg hadde spart masse. Jeg har hatt en konvolutt med litt cash i fra, jeg vet ikke, et år eller to. Så jeg bare har lagt det, jeg har gjemt den konvolutten, så jeg skal glemme at jeg har det. Og da husker jeg på det, og da tok jeg den med. Så da dekket faktisk det vi kjøpte. Og det ble, altså IKEA er billig. Jeg blir nesten satt ut. Det var det jeg skulle frem til. Åh, slakas! Nå er klokka snart 11, og det er kjempelenge siden vi har pratet. Blir du klar? Det har egentlig ikke vært noen filmer, fordi jeg bare har bannet og slettet. Men vi har satt opp, hva vi har sett opp. Vi har satt opp dette bordet til sofaen, og så holder vi på med stolene. Fordi vi satt opp spisebord og stoler. Det var jo egentlig ganske svært spisebord når jeg tenkte på. Så veldig, men så sitter du der. Jeg er fornøyd, Julie. Ja, men jeg holder ikke sammen med jeg sitter i stolen. Har vi lagt på madrass, og så har jeg dynene og putene mine i den andre bilen, fordi vi lånte bilen av pappa. Så i hvert fall har jeg gjort det her, så sånn ble fargen. Den ser blå ut nå, men den er sånn gråhvit. Veldig fint. Det var litt problematisk med den der teipen, den der. Ja, den var helt jævlig faktisk. Ja, nei, jeg er kjempefornøyd. Det blir kjempefin farge i forhold til hva det var. Skal henge opp noen hyller og sånn etter hvert, og så bilder og sånt, men nå blir jeg veldig sliten. Så etter vi har satt opp stolene, så kjører vi Julie hjem, og så bytter jeg bil, fordi jeg har satt bilen min hos pappa. Så leverer jeg den bilen her, og så kanskje kjøpe noe mat, jeg skal sove her nå. Er det noe mer vi har gjort? Jo, jeg kjøpte meg jo litt saker. Jeg kjøpte saks. Veldig spennende. Flink du er. Det ser jo ikke gærlig ut. Jeg har sett inn TV-bordet og TV-en, men det tror jeg faktisk jeg har sagt. Og heng opp bildet. Men det skjønner ikke at TV-en står foran bildet. Nei, jeg skal ikke ha det bildet der. You wanted me to know, never ever let you go, dear. Surrounded by colors, it's such a sight. Watching all the lovers fall into the night.